alle bøkene mine har vært i nært samarbeid med redaktørene mine. Hver bok ville blitt forskjellig hvis jeg hadde hatt en annen redaktør, eller andre leser underveis. Til og med en annen språkvasker, til og med en annen korrekturleser, ikke sant? Til og med en annen designer, eller det ville blitt helt forskjellig. Det virkelig ikke bare jeg som har gjort det. Jeg har hovedansvaret, og det tar jeg, men allikevel... Jeg heter Bård Torgersen, jeg forfatter. Jeg har gitt ut mye forskjellig. Jeg har gitt ut mange romaner og diktsamlinger og andre typer tekster, og også jobbet med skal si, tekster i møte med publikum i forskjellige live-formater, både med opplesning alene og med musikere, og mer med å bare legge lyd til det jeg holder på med, og vært opptatt av liksom, tekst som... handling på mange måter. Tidligere i livet mitt så har jeg gjort veldig mange forskjellige ting, men da tenkte jeg sånn, nå jeg journalist, nå jeg fotograf, nå driver jeg med musikk, nå skriver jeg. Men masse ting falt på plass for meg når jeg skjønte at jeg var forfatter, at jeg kunne gjøre alle de tingene likevel, at det ikke var noen motsetning i det. At jeg slapp å være fotograf, eller jeg slapp å være musiker, eller at jeg slapp. Jeg har ikke lyst til det. Jeg har lyst til å være forfatter som kan bruke alle de virkemidlene, og da har jeg også lyst til å lage produkter som kan inneholde mer enn bare tekst. Jeg kjenner veldig mange som billedkunstnere, og for dem det her helt naturlig. Jeg synes det rart at forfattere så fokusert på tekst og tekst i bok. Billedkunstnere jobber med så mange forskjellige uttrykk og formater og kan bevege seg fritt mellom dem. Og også folk som går på en utstilling med Bjarne Melgaard blir ikke overrasket hvis det video der, hvis det tekster som han har malt inn i bildene sine, hvis det skulptur, hvis det performance, hvis det hele rommet. Man tar det imot og forholder seg til det, og det gjør også kritikerne og hele feltet, alt rundt det kan ta det imot. Selv om det komplekst og stort, så det liksom... Men når det kommer til boka, så ja, men du er forfatter, du skriver jo bøker. Og så sånn, nei, hvorfor det? I et kjede rundt halsen har jeg tennene til broren min. Tennene til broren min. Det ikke bror min sine tenner, det steiner som har falt ned fra himmelen. Det ikke steiner som har falt ned fra himmelen, det tennene til sønnene mine. Det ikke tennene til sønnene mine. Så lenge bror min biter, lever han. Jeg legger tennene i et skrin. Jeg bærer tennene på dager jeg vil føle meg sterk. Jeg sier det mine sønners tenner. Jeg sier det steiner som har falt ned fra himmelen. Jeg sier det steiner som har falt ned fra himmelen jeg har funnet. Jeg sier at steinene tunge. Jeg sier at steinene lyser om kvelden. Jeg sier at steinene ikke til salgs. Jeg sier at selv om de falt ned fra himmelen, føler jeg at jeg har arvet dem. Jeg sier at det får meg til å tenke at ingenting tilfeldig. At selv om noe alvorlig galt, det likevel som det skal være. Jeg sier at en dag skal steinene kastes tilbake dit de kom fra. Jeg sier at jeg håper at det lenge til den dagen kommer. Det mine tenner, sier jeg. Det mine tenner, og ingen kan ta dem fra meg. Jeg synes ofte at det gøy hvis det to planer i teksten. At det en på en måte språk, kanskje fortellende et plan, og så et mer ideorientert plan, at de kan spille på lag, eller jobbe mot hverandre, eller... Noen har kanskje hatt mer liksom den mer ideen om en slags at det en sammenheng mellom teksten en slags fortellingstråd også i diktsamlingene, men og at det også samtidig en overordnet idé da, og noen ganger kanskje en overordnet idé det viktigste eller det som har kommet først og så det andre etterpå, men jeg liker jo at de to tingene spiller på lag eller står mot hverandre da, at ja, men igjen, da har det jo for eksempel med debutdiktsamlingen min, Hei Horunger, den kom egentlig ut fra et resultat at jeg hadde drevet og skrevet den første romanen min og den andre, og så begynte jeg å oppdage liksom at da skrev jeg vel lengre fortellinger, ikke sant? Så du må konsentrere deg om de fortellingene og lage hele det universet hvor den fortellingen foregår,
å få det til å henge sammen og sånn, men jeg hadde jobbet veldig mange år med å ta bilder og tatt veldig, veldig mye bilder og også gitt ut noe, hatt litt utstilling med foto og sånne ting, for at jeg likte å ta bilder for at jeg lærte meg å se ved å ta bilder, det jeg hadde med kamera. Dette var liksom før mobiltelefonene med kamera og sånn, så jeg hadde sånne små Instamatic, eller hva det heter, de sånne, det var lett å ta bilder med de da. Et kamera som heter Mew, som jeg var veldig glad i, som tok meg overalt og liksom snappet og tok bilder. Men når jeg begynte å skrive, så tenkte jeg liksom at jeg begynte å gjøre det samme med å skrive ned det jeg så. Ikke sant? At jeg bare hadde notater og bare, det er et snapshot, og det er et snapshot, og det er et snapshot. Eller, og det kunne være av hva som helst. Det kunne være av at man så noe, eller at man hørte noe, eller oppfattet noe fra en dialog, eller så noe i en avis, eller leste noe i en fagbok, eller ikke sant? Så en film på kino, eller, men det vil jeg fange, eller det tar jeg vare på. Og de glimt på en måte, de fikk jeg ikke til å passe inn i en sånn større overbygning, og da tenkte jeg liksom at hva er det her for noe, hva kan man kalle det, og da tenkte jeg hvorfor er det, det er jo dikt, hadde ikke så veldig mye forhold til poesi egentlig, men jeg tenkte dette kan jeg vel si er dikt, jo det er dikt, og så begynte jeg så å se på de sammen og sette de opp og jobbe med de og likte den mer collage-aktige følelsen, eller at jeg hadde liksom muligheten til å sette mange korte tekster sammen og flytte rundt på dem og flytte en setning fra et annet sted, at det var friere enn å jobbe med den mer strenge, ikke strenge, men romanformen hvor ting må henge mer sammen hvis du vil ha en gjennomløpende, konsistent fortelling. Da. Hadde en sånn idé også om at ikke sant, poesi, at jeg fikk hvertfall følelsen at man skulle liksom vise fram noe flott eller at man skulle vise fram liksom noe mer høyverdig, og det er sikkert min liksom forhåndsinntatt klisjéfylte oppfatning om hva poesi er da, men jeg tenkte også at jeg synes at det var spennende å stille ut ting som var stygge eller teite eller absurde eller som ikke ga noe mening eller som jeg selv nødvendigvis ikke likte, men at jeg ville stille ut mange forskjellige typer ting og så sette de sammen. Og at jeg liker å gå fra noe veldig dypfølt og inderlig som jeg kunne virkelig mene til det stikk motsatte. Og la ting stå og virke mot hverandre sånn for å se hva som skjedde i teksten, men også se hva som skjedde når jeg leste det opp for publikum, eller at jeg liksom ville jobbe nettopp med liksom de mer skittende tingene, eller ting som på en måte ikke passer sammen, eller at jeg ville bruke boka som en anledning til å stille ut de tingene. Da. Jeg liker at ting er morsomme. Jeg liker å sette sammen ting, eller vri på ting, eller at ting plutselig blir morsomme på forskjellige måter. Liksom. Jeg liker humor. Jeg synes det er viktig. Også humor inne i stedet hvor humor ikke skal være. Ikke nødvendigvis som endresultatet, men som en del av en helhet. Jeg synes verden er morsom også når den er fæl, da. Eller den er fæl når den er morsom og omvendt, eller at jeg ser etter det morsomme overalt. Jeg synes det jeg lager burde inneholde det på et eller annet nivå. Jeg leiter etter det, og jeg liker å prøve å fremkalle det. I natt fikk jeg ikke sove, satt opp, stirret i veggen, stemte fram de styggeste av de aller styggeste, så kastet jeg opp. Så jeg for meg de aller peneste. Kom igjen, vær så snill, ikke gå, jeg blir så rolig, ikke på svensk, men på norsk. Når noen lytter og jeg får tømt meg. For hva skal jeg egentlig kalle det? Stein som løsner fra taket som ikke er et tak, men hodet mitt som ikke er hodet mitt, men en ugle. Med en blødende liten gnager i nebbet. Nei, ikke en gnager. En gutt fra Iran. Nei, ikke Iran. Oman. Nei, ikke en gutt. Ei jente. Nei, ikke et menneske. En ann, jeg mener. Ånd. Nei, ånder finnes ikke. Likevel finnes de på samme vis som jeg ikke finnes. Selv om jeg hører at folk sier at jeg gjør det, jeg lever, og nei, jeg tuller ikke. Selv om jeg også kan tulle, jeg sier lenge leve livet.
Lenge, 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 lenge. Jeg klarer ikke puste. Kan du hjelpe meg? Dunke meg I ryggen. Det siste ordet sitter fast. Takk så mye. Det styrke I nevene dine. Hør hva jeg sier. På alle topper, master. Hallo, hallo. Alle damer skal ha bar overkropp. Alle menn skal gå uten bukser og underbukser. Eller skal alt være akkurat som før. Tekstene aldri ferdig. Så når man sier at jeg ferdig og kommer ut I en eller annen bokform, eller, så vil jeg aldri oppleve at jeg ferdig. Da de døde på en måte. Fordi man blir jo aldri ferdig. Man kan jobbe med dem for alltid. Jeg liker den tanken at de ikke behøver å sette det punktummet at det punktummet på en måte en slags illusion og det peker også litt om på liksom mesterverket eller at man har jobbet seg frem til noe så det sånn, nå det ferdig liksom, dette et mesterverk, det kunne ikke vært gjort noe mer med jeg tror det en illusion da. Og jeg tror de fleste, hvis man skal være ærlig hvis man jobber med sånne ting, vet at det en illusion og det kanskje noe av det jeg har vært opptatt av I mitt arbeide som forfatter å komme vekk fra ønske om det perfekte liksom. Det interesserer meg egentlig ikke det at det skal være endelig eller ønske at det ikke skal ha noen brister eller at det ikke skal på en måte ha feil eller jeg interessert I selve skriveprosessen og det, de jeg kan samarbeide med eller hele det kollektive arbeidet rundt tekst. Og det synes jeg også interessant da, at når jeg debuterte som forfatter, så hadde jeg jo jobbet I mange forskjellige settinger med folk om å lage ting før, og da hadde det vært ofte at man så på det resultatet, eller det man skulle jobbe med, som en kollektiv innsats. Da. Enten om du jobber I en redaksjon som journalist, eller du spiller I et band med andre, eller jeg hadde også jobbet med film og vært innom teater og performance med folk og sånn, og da har det alltid vært at man har jobbet sammen om ting. Og I realiteten, med å jobbe med bøker, så jobber du også sammen med andre, men når det gis ut, så skal forfatteren, gir man inntrykk av at det forfatteren alene, på en måte. At det forfatterens liksom, ånd og autentisitet, og alle de tingene som skal skinne gjennom I teksten. Og jeg tenker at det for meg stemmer I hvert fall ikke det, og jeg ser jo det på veldig mange andre som jeg kjenner som jobber med tekst, og med studenter og sånt. Det ikke sant at man jobber alene, det en kollektiv prosess. Og jeg synes at det var rart etterpå liksom, at skulle bli identifisert med det liksom, å være forfatter, ikke sant? At det var sånn større enn de andre tingene, nettopp fordi at man gir inntrykk av at det noe du har gjort alene, eller som står veldig liksom, festet både I den romantiske og til dels grad, også kanskje en del av modernismen da, I forhold til geniet, eller som spesielt liksom, knyttet til det å være forfatter, da, ene, alene, og det autentiske da. Så jeg synes det var litt rart å skulle gå inn I det og bli identifisert med det, og etter hvert kanskje også begynne å identifisere meg selv med det. Jeg fikk nok det aldri helt til, eller ville ikke få det til heller. Så jeg føler at veldig mye av det jeg jobbet med har vært en slags protest mot akkurat det. Da. Både I skriveprosessen, men også en god del I hvordan jeg har valgt å utforme bøkene mine og språket jeg har brukt, og de tingene jeg har tillatt meg å gjøre internt i selve tekstene som også gitt ut som bøker på en måte at det har vært viktig for meg da at jeg vil beholde mulighetene åpne for å ikke jobbe alene men å jobbe med andre og kunne inkorporere mange andre ting I det å være forfatter enn bare det å skulle gi ut rene tekster I bokform Jeg liker at det den prosessen med de andre. Jeg ser frem til det når jeg skal jobbe, at jeg kan sitte og jobbe, og så kan jeg jobbe med dem. Og jeg føler at det realiteten for de aller fleste jeg har møtt som skriver I alle tilfeller. Veldig mange forfattere skriver 20-30 sider og sender til redaktøren sin for å høre om det greit å skrive videre. Ikke sant? Og da, det sier hvor viktig det at det en annen I den andre enden. Det sier hvor viktig rollen til de fleste redaktører I å jobbe teksten fram med forfatteren. Det realiteten. Men det skal liksom ikke snakkes så mye om. På en plate så står det hvem som tekniker, hvem som musiker, hvem som studiemusiker, hvem som det står, hvem, selv om det Bruce Springsteen som har lagd, eller en eller annen som folk tenker på liksom, som en sånn veldig sterk singer-songwriter, så står det hvem som har vært med.
Det står ikke I boka hvem som har vært redaktør. Hvorfor gjør du ikke det? Jeg synes det kunne godt stått der, ja. Hvem som har språkvasket, og hvem som har vært korrekturleser, og hvem som har vært redaktøren, de har vært med på det. De blir usynlige I den prosessen. Hvorfor skal de være usynlige I den prosessen? Det jo, de har jo tilført masse I den prosessen. Men det jo tilbake for at da liksom da på en måte, da føler vi at vi river litt liksom forfatteren ned av pedestallen. Og det også en sånn der greie forbundet med skriving at det greit å lære å lage film på filmskole og gå på kunstakademi for å lære å male, ikke sant, billedkunstner. Det greit å lære å bli arkitekt, men skriving fremdeles litt sånn fordomme mot liksom skriveskole. Hva skal du med det? Det må jo komme fra deg. ikke sant? Men igjen, en skriveskole jo et sted hvor folk som interessert I noe utveksler ideer og leser hverandre og jobber sammen om å utvikle ting. Det ikke det at man nødvendigvis kan sitte der og lære å skrive, men det jo fint å være I fellesskap med andre for å dele og for å komme fram til ting sammen og få mer kunnskap sammen om det man driver med. Men nå skal du lese seg noe nå, forhåpentligvis. Det også en kollektiv handling. Alt en kollektiv handling I det. Ellers så det ikke noe vits I. Men hvis du blir sånn, nei, jeg sitter og skriver den, det min bok, og jeg driter egentlig I hvem som, eller sånn, det alltid min, og jeg bryr meg ikke engang om hvem som leser den til slutt. Det har jeg respekt for. Det kan gjerne noen mene, men det motsatte også mulig. Og jeg synes at det veldig frigjørende, har vært frigjørende. Man kan gå rundt og være veldig inspirert, og sitte og skrive kjempelenge alene, og bruke det... Men man kan gjøre det stikk motsatte også. Så jeg skjønner ikke hvorfor det ene skal utelukke det andre. Det det jeg egentlig. Så derfor vil jeg på en måte slåss mye mer for den andre posisjonen. Selv om jeg kanskje I hemmelighet sitter og, og inspirert I naturen. Vi setter pris på din hjelp. Vi her for å lytte til dine synspunkter. Det viktig for oss at du deltar på dine premisser. Husk at du forblir anonym så lenge du vil det. Som sagt vi takknemlige for din deltagelse. Den betyr mye. Dette vil ikke ta lang tid. Lykke til. A. Du A. Kvinne. B. Mann. Du A. 18-34 år, B. 35-59 år, C. 60 år eller eldre. Du A. enslig, B. samboer, C. gift, D. enke, enkemann. Du A. under utdanning, B. I jobb, C. arbeidssøkende, D. trygdet. Du A. overvektig, B. undervektig, C. innenfor normalen. Du A. røyker, B. ikke røyker. Du A. gitt blod, B. ikke gitt blod. Du A. barn, B. ingen barn. Du A. formue, B. ingen formue. Du A. leier bolig, B. eier bolig. Du tilhører A. arbeiderklassen, B. lavere middelklasse, C. middelklassen, D. øvre middelklasse. Du bor I A. storby, B. forstad, C. mindre by, D. tettsted, E. spredtbygd strøk. Du bruker A. fly, B. tog, C. ferje, D. buss, E. egen bil, F. sykkel. Du skriver A. bokmål, B. nynorsk, C. annet. Du bruker A. legemidler, 1. reseptbelagte, 2. reseptfrie, B. andre helseartikler. Du gråter A. mye, B. lite. Så jeg begynner å gå litt, jeg begynner å snu litt den posisjonen jeg hadde, at når jeg begynte å skrive, så var jeg også sånn her, at det veldig, jeg ville jobbe mot den veldig erbødigheten I forhold til tekst, eller på hvordan vi sier sånn, men jeg har blitt mer og mer tanke å bevege meg I motsatt retning, at jeg tenker sånn her, nei, det må få kreve litt da. Og så blir det mer sånn at alt skal være lettvint, så det lettvintheten, du må bekjempe din egen trang til lettvinthet da.
at du, den som har skrevet det har kanskje forpliktet seg til det og brukt mye tid på det og jobbet med det eller det har ikke vært lettvint for å skrive det eller altså du må stole på at den som har skrevet det vil noe med det, noe ordentlig eller, altså, da får du gi det tilbake at du må gå inn I den kontrakten og ta den jobben litt da. Og at jeg synes jo at det fint hvis det finnes rom fremdeles hvor noen går inn og investerer og gjør noe fordi de mener at det vanskelig og at andre kan komme inn og ta det på alder og ta seg tid til å være I det da. Og at jeg tror jeg får mer og mer sansen for det og det å gjøre det at vi trenger å inngå I kontrakt med hverandre, hvor vi har tillit til at noen har gjort noe fordi de vil noe ordentlig med det, og da må jeg kunne gi noe tilbake som mottaker av det. Så, altså, jeg har jobbet med fortellende dikt og bruker liksom narrativer og sånt, som på en måte en knagg, der det lettere å gå inn og henge seg på og sånn. Men veldig mye av tekst behøver jo ikke ha det som virkemiddel eller ønske. Det kan jo jobbe med helt andre ting. At du skal forundre deg over at ting ikke går opp, eller at ordene rare, eller at det ikke passer sammen, eller at det oppstår noe som ikke logisk, eller som trigger andre ting som ikke liksom, at det semantisk går opp, eller at det logisk går opp, eller at det kan sette sammen og jobbe med språket på helt andre måter enn det vi vant til I det daglige. Og det kan gi et nytt syn på hva språk og det kan jo, det jo det som bra med poesien, at den kan jobbe med å undersøke akkurat de tingene I språket. Og der ligger det jo veldig mye gaver egentlig, hvis man tar seg tid til å gå inn da. Mm. Jorda og månen blir så drita, månen blir skikkelig pissed off, forsvinner med en stjerne. Noen ganger hører alle planetene en rungende stemme som roper, hvorfor går dere bare I bane rundt og rundt sola? Jorda ensom og ønsker seg at månen kunne bli til en mye større planet, så skulle det bare være de to og ingen andre. Jorda snurrer ikke jevnt rundt som et hjul, men beveger seg I rykk, og det rykkene som skaper jordskjelv og vulkanutbrudd. Men sånn skal man ikke snakke om, for da man hysterisk. Selv om alle vet det, skal man helst ikke si så mye om at jorda bare en stein med en flamme inni, og at vi fyker gjennom ingenting på vei til mer og mer ingenting, tenker jeg for lenge på det, blir jeg 4 år I hodet og roper på mamma. Galileo Galilei ante ikke hva han snakket om. Kikkerten hans var tett I begge ender. All driten jeg hiver I søpla blir til stjerner om natta.